Hei, gode nærmengar. Nå får jeg vite at gjøre en kreativ oppgave i samband med tikkere evnes vike om rymdene. Og til disse oppgaver så skulle de bruke en blyant, de skulle bruke et svart kartong i atrustat, og så skulle vi bruke noen skrit, noen oljetripp, i imskon liten, og et svart og et kvult skrit, og så er det kanskje godt å ha noe som vi kan bruke som skabloner til å hjelpe til at vi får gjøre gongkjøpene. Jeg holder til at jeg får bare nå at begynne å vise deg om hvordan man kan gjøre det her. At jeg begynner ved å tekne en store gongkjøpene, så jeg tekner den store tallerken. Og sånn til er det eneste mulighet at jeg gjør at jeg egne sirkler, men hvis jeg holder det er å ta det først, så er det jo fint å bruke akkurat hjelp. Så velger jeg meg veldig tve kritt som jeg ferdig at lite av mine gongkjøpene vi. Og jeg som føren ferdig å velge myrka grønt og ljosa grønt. Så ferdig så at lite av meg. Det som er snilt, da man arbeider i oljekrit, det er det at man kan tekne noe diver. Det er ikke jeg lykke å tekne. Se her blodjanslinjene, altså ikke tydeligere opp, jo når jeg er ikke torrfører og suttje. Det er noen lomper. Kanskje det er verst å huske om ikke at legge det første leg alt og kjøpt. Så det kommer flere løg om man også. Så at vi liksom ikke metter papurbeina ved farve. Nå vet jeg ikke hvordan var det alle gongkjøttene er det. Kanskje ikke det er sånn hva som er det. Som er grønne, men i hessen føren halte vi sier at vi lette bare hovfløy roa til å kunne bare velge til lite som til å kunne dame vel selv. Jeg skal tilkje noe som hokser seg om hver solen er immun til gongkjøttene. Det her som solen er, her kommer ljøskjeltene fra. Og her er det derfor. Og til viser vi at vi legger en ljøsanskukke av. Her som solen skynder av, og her som, og det er ikke så som er langt borte fra solen. Her legger vi så en myrskanskukke av. Her som føren, for jeg sier at solen, hun skynder hans minne fra, hun kommer her nå, hvis vi sier at det her er jøren, eller ja, en gongkjøttene, så for jeg legger, en ljøsanskukke hesemene, og en myrskanskukke hesemene. Og så er det for jeg arbeider ved til kvittakskiten. Så lett jeg til at det er alltid godt at arbeider som til lest du fistene. Man kan alltid truste som til fastere skjettene. De kunne velge selv hvordan jeg var gongkjøttene til kjære. Nå vil jeg bare arbeide nok så
nok så veldig hesere, men de kunne sagt hans gjøre flere som det rundt han om. Hva gjør om han der eisene? Så la oss høre det blive. Det var her, og så får vi da tekne en svartanskukka her på en. Så at det var hoa gjøre flere gongkorskjøttner, så kunne du gjøre ena kanskje som ligger atan vi hese her. Og kanskje hoksa syndromplasseringer, hva tid halte jeg rikker vel. En gang kanskje være her oppe i eisene og hjørne noen, da kan eisene være bare en hold som stinker rundt den. Og så kunne du velge å lete kanskje hese i reion. Og du kunne velge å lete hese her i blaven. Og så på samme måte tar jeg ved siden av solen kommer hentet ved. Så vil jeg lete en ljøsanskukke her og en mørkanskukke hese gongkostøttene. Og på samme måte en ljøsanskukke av venstre søye og en myrskanskukke av høyre søye. Jeg har faktisk gjort denne æra min, så henne atler jeg bare å vise dere. Så holdt jeg bare annars at tid skulle være i gang. Jeg synes dere bare gå etter vi tikkere arbeidet. Det var det, ja.